Jeg husker godt når jeg var liten. Hvis det skjedde noe galt, så sprang jeg alltid til mor. Det var liksom alltid så trygt og godt. Men mor kan jo ikke være der alltid. Og hva gjør du når mor er vekke? Heldigvis fant jeg forsikringsselskapet If. De gir meg liksom den trygge havna som mor var før. På en måte. Jeg husker når jeg kom hjem fra sykehuset. Jeg hadde blitt feiloperert. Så at huset mitt hadde brent ned. Der sto jeg, for første gang uten mor sin betryggende havn. Men det var da jeg kom på, det gjør ikke noe, jeg er jo kunde hos If. Hjelpen var på vei. Det var helt til jeg skjønte hvor dum jeg hadde vært. Men det var jo min feil. Jeg hadde glemt å lese det som sto med liten skrift i vedlegget til avtalen, at forsikringen kun gjaldt første lørdagen i mars. Ikke gjør samme feilen som meg.